skal bruke nåverdien i den renten, og ikke minst annuiteten, den A-en, A-E-en, altså disse geometriske rekkene, ja, det er veldig gunstig for dere. For da, i alle fall i denne beslutningen her, så er det helt alfa. Det er alfa og omega. Så, disse her er sånne små formler som er nyttige å ha med seg. Men husk på at dere har åpen bok. Det er ikke noe som dere skal sitte og huske på. Men dere må ikke komme og fortelle meg det at dere klarer å huske å bruke den formen til eksamen. Hvis dere kunne brukt den før den tid. Så dere må trene. Dere må drille dere litt selv på hvordan dette skal bli sjående ut. Så her hadde vi da det vi ønsker oss. Og mener det at vi skal ha utskiftning der, ja. Og nå må vi huske på hva vi har gjort så langt. Vi har gjennomført en vurdering av når tid det skal skiftes ut. Og dere ser da at hvis vi kan utskifte i uendelig kjede, så går utskiftningssekvensen opp. Fordi vi reinvesterer til internrenten. Mens hvis vi har en engangsinvestering, så plasserer vi pengene etter investeringen til K, den er naturlig lavere internrenten. Og dermed så blir utskiftningssyklusen litt lavere. Ikke så ofte. Det heter vel, det høres fornuftig ut, intuitivt riktig ut. Nå vil jeg få lov til å få et alternativ som er bedre enn det vi hadde. Så nå skal vi skifte ut en maskin som vi har. Så det var alltid spørsmålet, du har ikke snakket om økonomisk levetid lenger. Nå var spørsmålet hvor mange år vi skal ha den vi allerede har. Og igjen så bruker vi helt den klassiske beslutningen. Vi maksimerer nåverdien. Ingenting annet. Men det er litt teknikk for å finne ut av det. Når tid er du det? Faktisk. Og da har vi gjort det sånn at vi har igjen sammenlignet det mellom en engangsinvestering, og da får du K, ikke sant? Du gjenskaffer bare en gang, mens hvis du gjenskaffer i en uendelig kjede. Og da må dere merke dere at den uendelige kjeden er den klassiske for en going concern, og hvilken som helst annen bedrift som du ikke har tenkt å stoppe å leve lenger. Altså du kan godt si at du, nå har jeg en bedrift og den skal vare 3 år, da er den endelig. Da stopper du. Men det er ikke det som skjer i praksis. I praksis så er det en uendelig kjede som ligger bak den bedriften. Derfor så er uendelig kjede en veldig gunstig måte å regne på, og også kan få fram det prinsipielle i hvordan vi skal tenke. Igjen, maks nåverdi altså. Maksimal, total nåverdi. Så da ser vi først på utskiftning av et gammelt anlegg med et nytt. Og kun én gang. Og da skal vi maksimere nåverdien. Og da legger vi merke til hva som foregår først. Så nå tar vi på tidspunkt 0. Så nå står det nåverdi 0 øverst oppe. Hva er det vi har da? Jo, det første elementet vi får fram, det er den her, som da er innbetaling fra den gamle maskinen, IG. Vi har ikke skiftet den ut altså. Og den kommer da på slutten av året, men det diskuteres ved 1 pluss K. Så kan jeg selge den, S1, om et år. Den må jeg neddiskutere. Pluss, jeg får et nytt prosjekt, som jeg gjentar en gang. NVN. NV, fotskrift, store N. Jeg vet ikke hvor lenge det var det. Så dette er gjelder generelt. Så det er en betraktning du hele tiden skal foreta. Men da må dere merke dere. Dette er på tidspunkt 0. Og det er 1 år frem. Så det er merkelig nå. Vi må lære dere. Stå på tidspunkt 0. Og hvis den der da medfører det at den der nåverdien er positiv, ja, så skal du komme frem til en beslutning. Og da står det at når tid skal vi skifte ut øyeblikkelig? Ja, vi må sammenligne med det.
Så det vi har i en da, det må vi sammenligne med to. Og det er nå. Og nå, det betyr at jeg får salget i tidspunkt 0. Jeg kan selge den gamle maskinen for S0, og så starter jeg et nytt prosjekt med en gang. Og da er det nåverdien der som er interessant. Men da må dere også merke hva som står i 1 lenger oppe. Da legger dere merke til akkurat det samme som skjer, men jeg får 1G, eller IG, det betyr at jeg får et innbetalingsoverskudd fra den gamle maskinen. Og så må jeg da dessverre utsette salget i en periode, så jeg må bruke S1. Og så må du igjen huske på at den nåverdien da startes først om 1 år, og må dermed neddiskonteres med 1 pluss K. Det slipper du i punkt 2 da, fordi det skjer nå. Så dersom utskiftning om 1 år, må vi da kreve at den i 1 er større enn 2. Det står da, nå sier jeg bare det at 1 må være større enn 2. Og det betyr at den innbetalingen fra den gamle maskinen, pluss salgsum om 1 år, pluss nåverdien på den nye, om 1 år, må være større enn øyeblikkelig utskiftning. Ommøblere, mobilisere og uttrykk med 1 pluss K på begge sider for å få deg vekk den 1 pluss K-en. Hva er det vi har gjort da? Ja, da har vi egentlig bare flyttet oss litt i tid. Sant? Men beslutningen er akkurat den samme. Da er det bare matematisk omøblert. Så beslutningen skal ikke skje noen endringer på. Og dermed så har vi kommet fram til at den som før delte på 1 pluss K, det er alt vekk. Og jeg får med meg 2 størrelser etter brøkken. Jeg har altså flyttet S0 og NVN 1 år bak, for da kan jeg sammenligne dem på samme tidspunkt. Nå ser dere det at både til venstre og til høyre for det ulike steinet, så er det samme tid. Som gir, vi tar da smart, og så ser vi det at, hva er det som vi kan sette over? Ja, vi ser S0 pluss K, der flytter jeg over på venstre siden, eller jeg sa pluss gange K, mens den S0 gange 1, den flytter jeg over og plasserer den inn i parentesen, slik at egentlig er jeg bare ute etter å se på hvor mye den salgssummen endrer seg fra 1 til 0. Eller fra 0 til 1. Det er, dermed så får du den parentesen der, som differensen i salgssummen, så er det det du går glipp av renta, ved å ikke selge nå. Og det må da være større lik rentene fra nåverdien av den nye maskinen. Og det er såpass enkelt sammensatt da, at hvis vi flytter det tilbake nå på andre siden, så ser vi at innbetaling for den gamle maskinen må være større enn rentene jeg går glipp av ved nåverdien, minus endring i salgssummen, pluss renten jeg går glipp av ved å ikke selge noe. Det betyr at grenseoverskuddet, IG, med hensyn til tiden må være større enn forkastet rente av nåverdien, altså forkastet, det vil si at det er gått glipp av, tapt endring i salgsverdi, og forkastet rente på grunn av manglende salg. Dermed er beslutningen tatt. Vi vet nøyaktig hvor stor IG må være. Hvis den ikke er det, så skifter vi ut umiddelbart. Hvis han er større enn det, så venter vi et år. Enkelt. Klart formelen ser litt komplisert ut, men det har helt klart intuitiv riktig fortolkning. Så utskiftningen, beslutningen for en engangsinvestering er da satt opp slik. Jeg vil si, så lenge grenseoverskuddet med hendene på tiden er større enn renten av nåverdien, beholder vi gamle anlegg ytterligere 1 år. La oss ta eksempelet her. Eksisterende maskin, 2 år.
250, det er det vi kan få ut av den skraperien. Vedlikeholdskostnader, og disse har jeg da plassert på tidspunkt 0 og 1, det må vi passe dere for. Det vil ofte være slik at negative tall starter, men er plassert i begynnelsen og er riktig plassert tidsmessig. Så det blir nesten, disse 105 blir nesten sett på som en investeringsutgift, ikke sant? Den kommer i starten. Så er det innbetalinger og utbetalinger. Som for. Kapitalkostnad 10%, og så passer vi oss for. Men engangsinvestering, hva var optimalt syklus for den nye maskin? Jo, den nye maskinen var 3 år. Hva ga den over i? 2,3591. 7 literene 3-4 slides før. Og det er den vi må sammenligne med. For det her, den der er jo viktig for oss i den beslutningen. Og dermed så er den her forklart. Ok? Ellers, IG, SN, S0, ja, henter vi fra den gamle maskinen. Det står i tabellen der. Så det gjør vi og setter opp slik som det der. Vurderer nå i dag, eller om ett år. Setter vi bare et opp slik at vi ser at vi får grenseoverskudd på 109,5. Det må være større enn lik 23. Og det er han. Så vi beholder han. Sånn. Hva var grenseoverskuddet? Jo, det er 10% renten av nåverdien. Derfor så kommer jeg flytte et hakk frem. I stedet for 235, så er det 23,5. Og så, når vi har tatt beslutningen først om å fortsette et år til, så forflytter jeg meg et hakk til høyre, ikke sant? Nå står jeg på tidspunkt 1, og så ser jeg om jeg skal behandle enda et år. Da er det egentlig mellom år 1 og år 2, jeg vurderer. Det står i romertall 2 der. Og igjen så har jeg tallet for å gjøre det. Og da ser du at grenseoverskuddet er minus 185. Renter av nåverdien er 2,35, og vi skifter ut selvfølgelig med en gang. Så det betyr egentlig at vi holder det ett år, men om ett år skifter vi ut. Det er bare engangsinvestering. Vi har et alternativ til. Vi skifter ut en uendelig kjede. Alt er et bøy, men vi er aldri ferdig. Liksom. Vi skal ta den også. Så da går vi til utskiftning i det uendelige. Men da legger vi merke til at det er total nåverdi vi skal ha. Hva er total nåverdi? Det er derfor det er veldig viktig at dere ser den der OVK-en. Den er forklart der på slidesen. Så jeg har bare sagt at nåverdien av den enda i uendelig kjede betyr at vi må ha et gjennomsnittsoverskudd som vi vurderer. OVK, det er total nåverdi. Så hvor OV er som sagt før, gjennomsnittlig overskudd. Og så bare skifter vi ut nåverdien, N, med OV over K. Det er ingenting å neie. Bare sett den inn. OV over K, der det står NVN. Da blir det litt mer kryptisk fordi du får brøkk på brøkk og så videre. Det er ikke noe sånn mer vanskelig av den grunn, la oss si det slik. Så her er bare satt over, da får jeg OVK, to plasser, en over brøkstreken på venstre sida, og OV etter salgssumme på tidspunkt 0. Vi multipliserer med 1 pluss K på begge sider som før, får vekk 1 pluss K altså på venstre sida, og gjenstår med 1 pluss K på andre sida. Dermed så er jeg så heldig at det blir endelig enklere enn egentlig bare nåverdien er endelig. Uttrykket her blir faktisk enklere enn det vi hadde i sted.
Men det eneste vi har skiftet ut med, i stedet for Nova Dino, så har vi OV over K, altså total Nova Dino. Og da kan jeg sette opp dette så enkelt som sier at IG pluss endring i salgsum skal være større eller lik den salget jeg går glipp av, pluss OV. Og for å samle alt på en side, på venstre hånda, jeg har prøvd å utføre enda videre og så videre. Det er opp til dere hva dere vil bruke det. Finn ut det som er mest intuitivt riktig for dere. Og det er bare en, vei, en plass på veien her. Med pilretninger. Sånn. Siste da sier det at IG, akkurat samme som før, skal være større enn det gjennomsnittsoverskuddet OV, minus endring i salgssummen, pluss tapte rente på tapt salg. Og igjen passe på at vi finner OV-en. Hva var det OV-en vi fant for den? Ja, da gikk vi ned til 2 år. OV-en var 114,29. Sant? Ikke 235. 114,29. Der har vi oppsettet foran. Vi skal vise den her. Samme eksempel. Samme tall. Vi skifter ut med en gang. I stedet for å vente et år, så skifter vi ut med en gang. Hvorfor? Jeg får ikke bare K lenger. Jeg får internrenten. Og dere vet jo at internrenten er høyere enn K. Derfor sier jeg det. Ille? Det var helt marginalt. Hvis dere vil ha det til å bli sånn som det var før, så kan dere endre eksempelet og sette vedlikeholdskostnadene til 100. Så vil dere se at han ikke. Nå venter han fortsatt. Men når jeg lager eksemplene, slik som det er der, så må jeg få det til å gå litt raskere. Liksom. Spørsmål? Problemstillinger? Dette dekker vi onsdag 4-6. Før da jeg får innleveringsfristen på oppgave 1, så blir alle disse gjennomgått. Og det er litt viktig at dere får det med dere, for da ser dere at forelesningene mine viser det prinsipielle i dere. Og så får dere øvingsgjennomgangen i etterkant. Slik at dere kan klare dere på egen hånd. Det behøver ikke være. Selvfølgelig ikke. Men det er kanskje litt smart å se det. Og vi bruker disse teknikkene på den måten der. Det er to problemstillinger. Og så må jeg gjerne bruke læreboka sine oppgave 3 og 4 på side 123. Det tar vi også med oss. Spørsmål? Nå har vi lært dere både økonomisk levetid og utskiftning, og jeg har enda ikke tatt ord i munnen om teknisk problemstilling. Det er kun nåværdi. Vi fokuserer kun på kontantstrammer. Så det kan godt være det at du skifter ut ganske nye maskiner fortløpende. Men det krever jo da at maskinen har en viss kontantstrøm, som er for det at vedlikeholdskostnadene øker ganske betraktelig for året som går, eller så vil jo kontantstrømmen ikke endre seg såpass at du får den beslutningen her. Vi så da at vedlikeholdskostnadene øker ganske drastisk for den maskinen som vi skiftet ut. Dere kan sikkert se hva som foregår. Så kontantstrømmen må endre seg hvis dette skal bli beslutning. Ok. Vanskelig? Ja, det skal være. Du må ha litt nytte av å sitte. Du må lære litt.
Men det er vel kanskje det fag innenfor økonomiske og administrative fag som krever mest av dere. Men det er også her det mest intuisjonen også er viktig at dere får med dere, fordi at målsetningen er såpass viktig. Vi kan ikke sitte og forvente det at vi skal se bare bakover i historien. Nå ser vi fremover hele veien, altså. Så det er kontantstrømmer. Og som jeg snakket med deg litt tidligere her. Hvem var det som gikk av i dag? Yes! Hva var det som? Vi ventet på det. Sånn. Han fikk det ikke til. Men ja, han fikk noen bra ufler da. I nytt selskap. Men her ser dere konflikten som oppstår. Hvem er det som jublet? Ja, det som var ute på plattformen. Er de opptatt av aksjonærene sin formue? Slettes ikke. Sånn. Her er konflikten. Så man er bevisst på det. Men det er en sak som vi får diskutere i et annet fag. Derfor han Reve og disse gutta som holder på med klyngediskusjoner og slike ting. Sånn, næringsklynger og slike ting. Så tror jeg at det skal være sånn synergieffekter av å eksistere sammen og så videre. Det får de ta. Vi må fokusere på litt enklere, helt enkle målsetninger som vi har lagt opp til her. Klare prinsipper for hvordan et selskap skal styres utifra et corporate governance, ja. Og så får vi ta de riktige beslutningene derifra. Vi har med andre ord ganske klare retningslinjer med basis i en sånn verdimaksimeringssynspunkt. Og der kan dere være uenige, selvfølgelig. Men det er det prinsippet vi følger, og gjør verden litt enklere for meg, ikke sant? For ellers hadde jeg ikke kunnet lært dere noen ting som helst. Så hvis dere sitter og leser finansielle emner til Knut Boje, så må dere klare hva som mangler der. Det står ingenting om det her. Om målsetninger og så videre. Ingenting. Hvordan kan han lære dere investeringsanalyse da? Ja, det er bare en metode. Hvor kommer K fra? Vet ikke. Nå vet dere det. Ok. Det som jeg har med meg litt til dere i dag også. Jeg skal nevne veldig kort. Og grunnen til at jeg kan ta litt om kontantstrømmen før jeg går inn i skatt nå, det er fordi at dere må ha en viss formening om språket jeg bruker. For neste er skatt. Og hva er det skatt påvirker? Kontantstrømmen. Så jeg kommer ikke til å lære dere ingenting nytt om metoder, ingenting. Det blir liggende fast. Ferdig. Men kontantstrømmene blir nå endret. Så først litt om kontantstrømmene. Først bare kort. Og det gjør jeg raskt. Vi tenker oss gjennom hva som et investeringsprosjekt faktisk er. Så legger vi merke til hva er investeringsprosjektet. Jo, det er endring i kontantstrømmene. For selskapet som helhet.
Så hvis vi kan tenke oss en innbetalingsoverskudd inklusiv investeringen for selskapet, og en innbetalingsoverskudd uten investeringer for selskapet, så er det kontantstrømmen, altså differansen av det som investeringen har medført. Og det, om dere tenker sånn, eller om dere sier hva dette investeringen her koster, og hva eiendelen klarer å generere av inntekter, ja, det er greit det, men det er faktisk dette som skjer for en bedrift. Og dette blir da investering. Og som dere ser her, så får dere investering som sier en kontantstrøm på minus 100, fordi at du har klart det, og du har faktisk, skal jeg si det, du har økt utbetalingene fra til 120, og du får en kontantstrøm på minus 100. Så får du 120, så er det nå gått opp til, ned til 180 og 60, mens vi klarer å opprettholde kontantstrømmene på 120, 120 og 120 når vi har investert. Det gir meg da en innbetaling på 20, 40 og 60 hvert år. Så det er den siste linjen der som er vår analyse. Så må dere passe dere vel for at ikke ta sånn totalvurdering av hele selskapet. Altså den første linja, eller den andre, med inklusiv investeringen. For hvis du tar den med, så har ikke du sett på endringen. Og da har det ingenting med denne investeringen her å gjøre. Nå bare analyserer du hele selskapet sin kontantstrøm. Den skal du ikke vurdere. Du skal vurdere endringen av det denne her investeringen medfører, endringer i kontantstrømmer, altså. Så må dere igjen merke dere implikasjoner. Du kan da tenke dere for eksempel på investeringsutgiften, så kan det være ekstremt lønnsomme investeringer hvis du klarer å fjerne flaskehalser. Dere har sikkert hørt om flaskehalsene, og allerede i bedriftsøkonomien så lærte dere det at jeg bør helst ta beslutninger som går på per dekningsbidrag. Her i dette tilfellet så sier vi det slik at klarer vi å øke produksjonen slik at en investering medfører da en økt kontantstrøm, så er det den investeringen her sin konsekvens av kontantstrømmen som vi skal analysere. Pass også igjen på investeringsutgiften. Den andre momentet er at vi har med oss omløpsmidler. Den skal vi ha med. Du slipper ikke unna den. Den må med i analysen. Og det betyr at hvis du da starter produksjonen i dag, og det går 3 måneder før du får betaling for kundene dine, så må du finansiere disse 3 månedene. Ellers har ikke du mulighet for å drifte. Du er konkurs umiddelbart. For du har ikke penger å drifte for. Det kan godt være debitorer, varelager. Du må kjøpe råvarer, så videre. Det er omløpsmidler. Så dette med salgsinnbetalinger, er det avhengigheter i salget? Så husk på at hvis du lager en ny sofa, så vil det være en stor sannsynlighet for at det går utover salget av den nye sofaen, den gamle sofaen, unnskyld. Og den må inn i kontantstrømmen. Det er endringen vi er ute etter. Så vi tar med oss substitutt. Det er allerede nevnt før, føler dere. Også henholdsvis til det som supplerer hverandre, altså komplementer. Komplementer. Igjen også tar vi med oss de variable kostnadene. Material, lønn og så videre. Ofte vi kaller slike ting som dere hadde i driftsregnskap. Hva som er variabelt og hva som er fast. Jeg er litt i tvil om lønn er variabel kost. Det er stort sett en fast kost. Materialer er klart en variabel kostnad. Så dette med faste kostnader, så må vi igjen passe på at vi ikke legger inn sånne kalkulatoriske kostnader som dere ser puttet inn i driftsregnskapet. Det skal ikke inn her, for de medfører ikke utbetalinger. Fordi det er kontantstrømmer vi er ute etter.
Vi ikke ute etter begrepet fortjeneste. Og den som et klassisk eksempel på en kostnad som ikke medfører utbetaling, avskrivninger. Det må ikke inn i kontantstrømmen. Og dermed betyr også sånn kalkulatoriske lånekostnader som du har for eksempel på egenkapital og så videre, må heller ikke inn. Men også generell gjeldsfinansiering skal ikke inn. Hvorfor? Jo, fordi det blir tatt hensyn til i kalkulasjonsrenten din. Så når du neddiskonterer med K, så blir indirekte, automatisk lånekostnader innkalkulert. Så det skal ikke inn i kontantstrømmen. Så sier jeg bare generelt om arbeidskapital. Det skal inn. Det er kun endringen. Pass på at dette her er kapitalbinding. Men vi også husker på at når prosjektet er over, så løses det opp. Det forsvinner altså ikke, slik som det gjør med en maskin som du bruker opp. Det betyr at sine varer, det skiftes ut 3 måneder av gangen. Så når prosjektet er slutt, så går det 3 måneder så du har solgt varelagret ditt. Sånn? Dermed så varelagret kommer inn igjen i kontantstrømmen. Så arbeidskapital, det er minus i begynnelsen, pluss i slutten. Hvis det skjer endringer underveis, så må du legge inn endringene underveis. Ingenting annet, kun endringene. Husk som en generell regel at arbeidskapitalen dermed skal ha en akkumulert sum på null. Så minus og pluss skal balansere. Vi skulle se på et lite eksempel før vi går på skatt. Og her kan dere få lov å se lite grann som, og det er kanskje litt lurt at dere får lov til å se på det. Men vi har en investeringsutgift, vi har en levetid, og vi har et budsjett, salg og produksjon per måned. Vi har en enhetspris, vi har materialkostnader, andre variable kostnader, faste kostnader. Pass på faste kostnader. Og da må jeg si følgende. Faste kostnader som er betalbare. Der ligger altså ikke avskrivningen. Og ikke lånekostnader. For lagringstid på råvarene 2 måneder, leverandørkredit 1 måned, kundekredit 2 måneder, og tid fra produksjonsstart til salgsstart 3 måneder. Nå må dere telle. Husk på igjen at jeg har en budgetert salg og produksjon per måned på 10 000 stykk. Men kundekredit er 2 måneder. Så fra jeg har solgt, da må jeg ha produsert ferdig også. Så fra jeg har produsert ferdig, til jeg får betaling, så går det 2 måneder. Jeg må ha penger til det også. Derfor så er her arbeidskapital. Så arbeidskapitalen er rett og slett i råvare, debitorer, leverandører, eller debitorer, leverandørkredit, kundekredit, er debitorer. Leverandører er kreditorer. Og så produksjon fra et produksjonsstart til salgsstart 3 måneder. Og det er ganske lang tid. Så det her betyr at fra produksjonsstart til salgsstart 3 måneder, pluss 2 måneder med debitorer. Så det er i alle fall 5 måneder her du må ha kapital for. Nesten et halvt år. Så det vi satt opp først, det er kapitalbinding på grunn av råvare, minus leverandørkredit. Her har vi da egentlig bare valgt at vi kjører frem slik at vi bruker de 10.000 enhetene, og så får du 2 måneder som du må kjøpe på forhånd, men så får du 1 måneds kredit til med leverandørene. Det kan du trekke fra. Du slipper å betale altså, umiddelbart. Så er produksjonen. Det er 60 kroner, det er en variabel kostnad da. 3 måneder da, 1,8 millioner. Så hos debitorer, kunder, 60. Jeg regner ikke med at du får salgsprisen. Vi tar bare med oss de pengene som du har bundet opp i produksjonen, derfor 60, og ikke salgsprisen. Gang 2 måneder, 1,2. Og kapitalbindingen på grunn av diverse faste kostnader,
Da er rett og slett tenkt slik at fra produksjonsstart, tre, helt fram til du får første betaling inn, altså 5 måneder, det blir 200 ganger 5, så er det 1 million. Og så er det bare å summere. Tilsammen så blir her altså 2,1, 3,3, 4,3 millioner. I tillegg til de 6,5 millioner som du investerte i anleggsmidler for. Derfor så må vi bare først, før vi går inn og setter opp kontantstrømmen, så er innbetalingsoverskuddet på 12, som jeg får betalt, 10 000 enheter, og så trekker jeg fra 100 minus 30 minus 30, og så minus de faste kostnadene i 12 måneder, 2,4 millioner. Ok. Dermed så kan jeg ta en innbetalingsoverskudd på 6,5 millioner, og så får jeg hvert år fremover i 10 år 2,4 millioner. Jeg må legge inn arbeidskapitalen som jeg startet med 4,3, og så løser jeg den opp i år 10. Bare summerer disse to linjene, så tar jeg nåverdi av intern rente. Dere skal sjekke de tallene. Og hvis jeg har feil, så tar jeg imot all retting med takk. Så jeg har helt sikkert lagt inn feil her. Og skal se hvem dere som er så plass fornuftig at dere kommer tilbake og forteller meg at nå har du feil. Neida, det er svart. Så. Dere sjekker. Her får vi en overdi på 4,1 millioner. Internrente på 20%. Sjekk. Dere må gjerne gå innom lineær interpolasjon. Alt mulig som dere har lært så langt. Hvordan skal dere ta annuiteter her? Det blir ikke enkelt fordi kontantstrømmen er ikke jevne. Fordi du får arbeidskapital, så det er vanskelig å bruke annuitetsmetoden. Så dere må bruke kun nåverdien og internrenten, rett og slett for å finne den beslutningen. Og hvis kapitalkostnaden er 12%, så ser du internrenten 20%. Vi aksepterer prosjektet. Nå har vi noen oppgaver som også tilknyttet den. Så, jeg nevner kort til dere litt om skatt og prisstigning. Men i hovedsak så vil jeg nå starte med norske skatteregler, og det blir en gjennomgang kort som jeg skal repetere litt neste gang. Så det blir neste gang, neste tirsdag, så vil det bli skatt. Og bare merker dere at jeg fokuserer først på deg som person. Og dette er jo det oppdaterte regler fra forslag til statsbudsjett i år. Slik at det er oppdatert, slik at de tallene som dere får nå er helt nye. Og det må dere legge inn på. Tar dere inn og ser litt på den siste slide-serien, så jeg skifter den ut og er oppdatert. Det er nye tall. Oppdaterte tall for i året. Nå skal jeg regne ut nøyaktig hva skatten din blir. Så bare pass på følgende. Generell betraktning. Det er sum skattepliktig inntekt minus fradragsposter. Og det er i hovedsak det som er interessant for oss. Det er altså alminnelig inntekt. Og da må dere igjen passe på hva som er fradragsposter her. Fradragsposter er stort sett der du får lov å trekke fra. Og i hovedsak er det en post som er interesse. Og det er renteutgifter. Og merker dere det at personer som låner i dag, så betaler i alle fall staten 27% av det, hvis du har inntekter og fått lånt på rentene. Med andre ord så forsvinner det du betaler ikke 100% av rentene, du betaler 73% av rentene. Og så merker du litt spesielt om disse herne næringsdrivende, personlige næringsdrivende, de har litt annen sak som ikke er kommet til å dekke så veldig gunst eller så grundig. Men merker dere at de har noe som de kaller personinntekt, og næringsdrivende som avhenger av arbeidsinnsatt relativt komplisert. Så det skal ikke vi slippe å ta. Vi skal ikke øke det mer enn det vi trenger igjen for.
Her har dere tabellen fra 2014 til 2015. Må dere merke dere at i 2014 så var det forslaget som var, ikke det faktisk gjeldende. Så det var forslaget som var lagt frem, og 28, det ble jo 27 til syvende sist. Men jeg bruker det 28 da. Jo, så vil det da være slik at for neste år, egentlig. Så betyr det at både AS og personer betaler 27% skatt. Av alminnelig inntekt. Det er en nedgang på 1%. Minstegrensen her, det betyr at du som student kan jobbe opp til 49.650 kroner uten å betale skatt. Så du kan få et frikort på det beløpet. Det økte med 25%. Så dette med lønnsinntekt, hvis du da skal ta inn, det er vel det vi kan kalle trygdeavgiften, så det er lønnsinntekt hvis du er lønnsmottaker, så går du fra 8,2 til 8,1%, ned 0,1%. Så vil du, hvis du har primærinntekt, altså sånn jordbruk og slike ting, fiske, samme, annen næringsinntekt, 11,3, og pensjonsinntekt. Vi vil stort sett fokusere på lønnsinntekter. Så, det er den andre elementet. Så første elementet var alminnelig inntekt, 2020. Trygdeavgiften går på brutto. Så det er ingenting å trekke fra det. Så får du toppskatt. Toppskatten er null inntil 552 000. Over 552 000, opp til 885 000, 9%. Over 885 000, 12. Du får trekke fra før du beregner den her alminnelige inntekten, får du trekke fra 50.400, altså personfradrag. Men merk dere følgende, det får du ikke på toppskatt av trygdeavgift. Minstefradrag i lønnsinntekt, 87.000, og minstefradrag i pensjonsinntekt, 72.000. Da kjenner dere satsene. Merker dere at aksjeselskapet som vi stort sett skal forholde oss til, har da én skatt. Den øverste. Kun. Så alt det kompliserende med toppskatt og trygdeavgift har ikke bedriftene. Så bedriftene betaler kun 20% skatt. Ikke noe mer. Men hvis du som lønnsmottaker, du er nødt til å betale trygdeavgift, og toppskatt. Jeg har tatt en enkel person i lønnstaker i klasse 1 som tjener 525 000 og beregner skatten for ham. Og jeg stopper det. Da kan dere få lov til å studere. Nå har vi gir vi oss med forelesning i dag, og så skal vi ha en øvingsgjennomgang. Og det betyr at vi skal forholde oss til det som skjedde i kapittel 5. Eller i slides 5.